On jamais. James Bond style. James Bond. Kan jeg gjøre noe? Nei, ikke rekke fingrene for deg. Nei, ok, det her går ikke igjen da. Ha, hjertelig velkommen til hvilket av mitt navn er Fredrik eller Norvind. Det er super hyggelig å ha deg her, og hjertelig velkommen til GTA 5. Jeg vet du har savnet deg, så da skal jeg legge en stor tommel opp her for at jeg endelig er tilbake. I dag skal vi ta og kjøre på med en utfordring, og ikke en vanlig vanskelig utfordring, men mer en mer morsommere utfordring egentlig. Vi skal rett og slett ta og game i first person modus, noe som jeg i alle fall synes er kjempeartig. Så akkurat nå så er vi in game, jeg tok bare en helt random intro nå, bare kjørte opp til et hus, hjertet en bil egentlig, og så skal vi ta og bele til Terabyte, som er litt lenger nedover her nå. Skal vi se, forhåpentligvis så vil ikke han dere fyren der ta meg. Det ja, ok, han vil ta meg. Kongebra start. Kongebra start på dette her, fantastiske utfordringer. Fy flate. Det her med en døtte sykkelsettet, så kommer han bedre med. What? Kødde, vi kan se politiet her. Det var jo min bil jo. Han hadde bare parkert noe der, glemt nøklen. Hva snakker du om? Ok, men stopp meg ikke i alle fall for å komme back off til Terabyte'en. Så hvis jeg ikke tar helt tunne med denne fair, så skal vi ta og kjøre inn hit. Og så til høyre, og der har vi parkert Terabyte'en. Nice, kan vi ta parkerbilen her nå, og så går vi inn hit. Det som jeg ønsker å gjøre da, det er rett og slett å ta og så joine et bankran for den oppdraget som vi har muligheten til å game i den Terabyte'en her. Så heter det så mye som trommelmer. Gi meg en trommelmer her nå. Eller så kan du bare låne selvfølgelig, det er helt fint, jeg har masse, masse tid, altså, kjempe masse tid skal vi tjene for i kveld. Jeg har ikke innetid i dag for å si det sånn i dag, selv i dag. Det heter så mye som client job, og så skal vi ta og så game robbery in progress, som vil si at vi skal ta og finne hvor det foregår et ran, og så skal vi ta og joine det. Ok, så vi tar og accesser tilbake her nå, og så hacker vi inn i security-kameraen. Skal vi se, her er vi en i banken som er utenfor Great White en eller annen plass. Ikke, det var ingenting som skjedde her. Skal vi se, er det noe spennende greier som skjer her da? Her er Pacific Bank, som er på Winewood Boulevard. Her skjer det heller ingenting spennende. Nei, det skjer ganske stilt altså. Ikke ved Spurchy Boulevard heller. Ok, det må det være en som er i nærheten her, tenker jeg. Hva i alle dager egentlig som skjer? Hvor er det raninga skjer han da? Balmino Avenue. Nei, jeg var stilt her også. Vi flate, så nesten tror jeg at det var koronaviruset som har bruddet ut jo. Der vet du, Route 66. Skal vi så langt? Kødde, skal vi så langt? Ja, for flott, det er jo milevis utenfor, jo. Nei, ikke drepe nå. Ok, i alle fall, da vet vi på hvor vi skal. Da vet vi på hvor vi skal, vet du. Så da gjør vi egentlig enkelt et par går inn her, og så tar vi med oss Terabyte'en, og så skal vi ta oss og kjøre dit, eller skal vi ta og bruke helikopter? Skal vi ta requested helikopter, eller? Skal vi ta oss og kjøre det? Vi tar oss og ringer Pegasus, og så spør vi om helikopter. Skal vi se, kan vi ta Frog... Hæ, what? I married my dad? What? What? Altså, det er bare feil. Det er seriøst bare feil. Jeg lover dere lappen. Jeg har lappen! Flytt da. Flytt, jeg kunne ikke hvis jeg gjort det her i virkeligheten, så jeg kommer til å bli fengslet i så mange år. Kjem aldri til å se dagslys igjen. Ja, så hopper vi ut, og så kommer vi oss beina. Og så kommer vi oss beina her. Der da, rett inn i kopteret, og så tar vi av. Altså, fy flate, det her blir jo mer eller mindre sånn James Bond-stil egentlig. Bare kjem i helikopter og hopper rett ut i et bankran. Og skal stoppe dem og rande banken selv, egentlig. Hvorfor ikke jeg si? Hvorfor ikke jeg si? Ok, så hvor var banken da? En, men det er sånn tunne, ja. Ah, fy flate, vi skal ha et sykke også. Nei, den er rett under her, kødda. Kødda, jeg kødda, den er rett under her. Ok, så kjøp minne opp nå, at vi er egentlig mer eller mindre rett over nå, så jeg kan hoppe ut hit nå. Hei! Og vi har... Hvor har vi egentlig? Oi, hva som skjer her nå? Der da. Det er bare helt sinnssykt juppy. Helt sinnssykt juppy. Og så kommer vi. James Bond style! James Bond! Kan jeg gjøre noe? Nei, ikke rekke fingrene for deg. Nei, ok, det her går jo ikke igjen da. Det her går jo ikke igjen hele tatt. Skal vi se? Ja, det fungerer ikke så veldig bra det, Fredrik. Au, nei, nei. Altså, jeg tror ikke jeg skal ta Rane Bank på første, ass. Oh, god damn. Kjenner jeg med Juggernaut-suten da. Au. Drit dyr da. Draven, draven, draven. Smak dere kulene, kompis. Smak dere kulene. Jeg er ikke eneste her. Jeg er ikke eneste. Det er kry av boligfolk her. Det er kry av boligfolk. Å, forlåt det. Å, forlåt det. Jeg er bare å springe, folkens. Jeg er bare å springe. Hei, hei. Adios, adios. Hei, hei. Du kommer ikke lenger, du.
Nei. Du kommer ikke lenger, du, nei. Nei, nei. Nei, men du kommer lenger, du, eller? Tror du det? Ja, jeg skjønner det samme folke. Jeg skjønner det samme folke. Kan vi lukke en dra på en måte? Kan vi lukke en dra? Please, please, please. Jeg må bare ha snacks, over snacks. Full liv, body armor. Nei, ingenting. Ok, ja, men det blir jo fantastisk, da. Ok, skal vi ta den her, kanskje? Vi tar den her, vi tar den her, vi tar den her. Vi tar den her. Stikk opp, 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 stikk opp. Stikk opp! Jeg lover lappen, folkens. Jeg lover lappen. Altså, du trenger ikke å ta meg, jo. Jeg har lappen. Jeg sverger. Jeg sverger lappen. Jeg lover, jeg lover, jeg lover, jeg lover, jeg lover. Åh! Herregud, lærer du ikke selv, da. Flate, jeg vet ikke politifolka. Altså, jeg kan ikke angre på et sekund på at jeg tok det bildet heller. Det er jo dritvanskelig, da. Flate, hvordan alle har klart det der. Slutt å gjøre det der! Og kjøre i feil retning. Au. Så skal tydeligvis lose the cops, ja. Ja, det er jo kjempeenkelt for deg å si. Og hva er det nå? Er det... What? Er Drag Race, eller hva greia? Slutt å utfordre meg. Vi kjører høyre. Nei, fy flate, denne bilen her går jo rett til fengselet, jo. Jeg skal ikke frivillig melde meg ned, da. Vi burde kanskje ha litt kjappere bil enn dere her. Denne her er jo seriøst beste mobil. Åh, nydelig, nydelig. Jeg har en god idé, jeg har en god idé. Du kompis? Vent litt da. Det ser ut som du har litt problemer her. Ja, ok. Ikke fra deg. Hvor er det sikkert den? Der da. Nei, åh, en vespa! Nei. Jeg hater first person-modusen, ass. Jeg må battere meg en elektrisk vespa. Uff. Sorry, ass. Men jeg var liksom ikke meningen å ta en elektrisk vespa. Får jeg bilde av det i stedet for. Tusen takk. Den går for litt fortere enn en elektrisk vespa. Flate, denne avgjørelsen her har fått helt bak mål. Åh, så kjører vi. Fem nå, fem nå, fem nå, fem nå. Dette kan ikke du, dette kan ikke du. Det er bare en skal. Der, da. Lovet er planlagt. Nå skal vi ta byttebil, vi ankommer vi stil med øre igjen. Jeg tror vi tar byttebil, ja. Jeg tror vi tar byttebil, ja. Hei, hei. Åh, ha det bra. En her er jo for litt redd i flutt, ja. Oi! Ok, la meg prøve ting, la meg prøve ting. Vent da, vent da, vent da. Hei? Ha det! Altså, jeg vet ikke om jeg blir sur eller ikke. Jeg aner ikke. Jeg bare prøver å få spilleren profesert her. Eller NPC-en da. Ikke spiller han NPC-en. Sorry, altså, jeg må ha en ny bil. Jeg skrapet min. Det fikk jeg som de var perfekte, egentlig. Fin bil, da. Det skal. Nei! Skrapet bilen her også nå. Ok, da kan vi stille. Skal vi se, her står den, her står den. Ok. Hei! Herlig. Fantastisk. Tusen takk. Åh, bra. Det var seriøst helt fantastisk. Det var dritenkelt. Jeg var jo ikke en utfordring i hele tatt, vet du. Så den bilen her hadde jo seriøst fart i seg. Hvem i alle dager er det som har sluttet allerede den på den her, da? Men i alle fall, nok skøy for i dag. Utfordringen var egentlig ganske morsom. Ikke noe utfordrende i det hele tatt, for jeg tar å si. Det var bare egentlig kjempeartig å gjøre det. Så tusen takk for å se videoen. Hvis du likte, så gjerne legge en stor lov til å legge en kommentar i kommentarfeltet. Hvis du for eksempel har noen flere utfordringer, så gjerne å skrive dem til meg. Og så får du til å abonnere på kanalen hvis du ikke har gjort det. Ha det, jenter. I'm